du noen planer for høsten? Det hadde vært fint om du begynte å ta noe seriøst. Altså, bryr du deg egentlig, eller skal du bare komme etter de forslagene dine? Du bare fortell meg hva du har lyst til å gjøre, da. Det kan virke som jeg står litt fast. Og det gjør jeg nok. And I know that you'll be okay. I just have to wait for tomorrow. Cause tomorrow Så vil de oftest gjøre det.